Hei og velkommen til Learn Fundamentals-kurset I bærekraft og økonomi med Per Espen Stoknes. Velkommen til deg også, Per Espen. Ja, gleder å være med deg, Silvia. Du og jeg har snakket før formelt live på en Learn-podcast I såkalt bokbad på Learn, hvor vi snakket om din bok Grønn vekst. Og jeg må innrømme at da ble jeg forelsket og har funnet ut at du min favoritt altså, håndverker når det gjelder det å formidle bærekraft I praksis. Og du har et kurs om det på BI, ja. Ikke sant? Som heter Grønn vekst på Master of Management. Mm-hmm. Ja, og det litt det jeg håper at vi skal fange opp I en og en halv times samtale nå. Ja. Og folk som ønsker å lære mer kan enten ta kurset eller kjøpe boka. For eksempel. Og det som så veldig spennende med dette her at det veldig mange som snakker om bærekraft, men de siste 12 måneder har vi vel egentlig gått fra å grønnprate til å grønnhandle, og jeg tror du en av kreftene som driver det. Ja, det I hvert fall mye mer fart I både investorer og ledergrupper nå enn det har vært I de foregående 20 år. Så det har vært mye grønnpreik, og av og til kaller vi det for SDG-washing også, altså bærekraftsvasking. Og av og til går man seg vill I ESG-jungelen, men de verktøyene som jeg håndterer, de mye mer praktisk innrettet mot strategi og innovasjon på en systematisk, konkret måte. Så bærekraft I praksis rettet mot innovasjon og økonomi. Og før vi går inn I, altså dette firedelt minikurs med 4 leksjoner, kaller vi dem, alle digitale, etter hverandre, og den første en liten introduksjon til konsepter, sånn at folk får ditt vokabular når de skal senere høre på eksempler I leksjon 2, en liten verktøyskasse I leksjon 3, og så leker vi et 10 minutters workshop I leksjon 4. Der skal du hjelpe meg som en leder for en SMB, og prøve å tenke litt mer anvendt når det gjelder bærekraft. Før vi starter, veldig bra. Før vi starter med leksjon 1, så må jeg spørre deg om å gi oss en 1 minutts oppsummering om hvem Per Espen, og hvorfor bryr han seg om dette temaet? Jeg begynte grunnen helt annen enn det. Jeg begynte som psykolog da jeg leste en bok av Carl Gustav Jung når jeg var 16-17 år, og fant ut at jeg skulle bli psykolog. Så gjorde det da, men jeg skjønte etter hvert at galskapen sitter ikke så mye inne I folk som sitter I økonomien selv, som da driver skal vi si, rovdrift både på yttre ressurser og indre ressurser, det utvarer det samme. Så da bestemte jeg meg for at jeg skulle inn på BI og være med å endre tankesettet I økonomien I retning av å være liksom bredere for mennesker og lengre sikt I forhold til naturen. Hvordan kan vi skape en menneske- og naturvennlig kapitalisme? Så derfor har jeg vært aktiv som rådgiver og som deltidspolitiker, men gründer spesielt og forfatter. Og nå forsker jeg mye på de beste måtene å vri om selskapet på til bedre for natur og folk. Mm. Og jeg synes dette her begrepet rovdrift I både indre og ytre på mennesker veldig spennende. Fordi slik jeg forstår bærekraft, så dreier det seg om anti-rovdrift. Altså det å drifte ting på en måte som holder, som bærer, har kraften til å bære seg selv. Det sånn du tenker? Det det. Så mennesker har en tendens til å tenke kortsiktig. Men økonomien har på en måte formalisert det. Så det blir på en måte aldri nok, og det blir aldri nok fort nok. Og det som ulempe med det der at du skyter litt selv I foten, fordi at det kortsiktige ofte ikke det beste på lengre sikt. Og I tillegg så har du kanskje da gjort folk utbrente og deprimerte og litt sinte på veien, fordi man tar hele tiden sånne snarveier og ender opp med noe som suboptimalt I forhold til hva det kunne ha vært på, altså både jeg har lyst til å tjene masse penger, og gøy har det gøy mens jeg gjør det, på en sånn måte at naturen bedre, og samfunnet bedre etter at jeg har gjort det. Det mitt visjon. Hvordan kan vi lage en økonomi som ikke lenger saga over greina, fordi vi vil ha alt nå,
og istedet bygge opp noe som mye bedre for oss andre på lengre sikt. Og dette utrolig viktig nå med digitalisering, som gjør at alt går enda fortere enn før. Mm. Jeg har bare lyst til å høre deg litt mer på dette med økonomi. Mm. Er det at lederne velges for begrenset tid som regel, at man ser på en måte maks 3-4 år frem, er det kvartalsrapportering? Hva er det med økonomi som gjør oss kortsiktige? Ja, det går nok vesentlig dypere enn som så, fordi dette har med regnskap å gjøre, og hvordan regnskap ble introdusert allerede 1492, 500 år siden, av en fyr som heter Luca Pacioli, som da systematiserte hva kjøpmennene i Venezia gjorde med dobbelt italiensk regnskap. Det gjorde det mulig å se hvor mye du tjente per prosjekt, per produkt og per periode, fordi han instruerte hvordan man skal lage en resultat og en balanse. Men det var veldig begrenset hva som gikk inn i det regnskapet. Så for eksempel hvordan folk har det, eller hvordan naturen har det, eller kvaliteten på varene. Alt det ble borte fordi det ble en pris stedenfor. Og så har det ballet på seg da i 300-400 år. Og det er veldig mye bra i kapitalismen. Jeg er kapitalist selv. Og kapitalismen har da utviklet seg i en retning hvor det på en måte aldri blir nok, og man heller ikke noen forståelse av at økonomien fungerer innenfor sosiale og naturlige rammer, og derfor kaller det økonomer det for eksternaliteter. Det betyr på en måte at du har bare kastet det ut. Så for å få på plass en mer bærekraftig økonomi, må du få disse her tingene som er kastet ut tilbake inn i resultatregnskapet og inn i balansen, slik at du kan se hvordan går det med den produktive kapitalen, hvordan går det med naturkapitalen, hvordan går det med den sosiale kapitalen, samtidig. Så jeg er ikke motstander av verdiskapning, jeg synes bare at det er veldig kortsiktig når du maksimerer den snevre verdiskapningen på kort sikt, i stedet for å maksimere den brede verdiskapningen på lang sikt. Og den boka jeg skrev er en håndbok i hvordan du gjør dette i praksis hvis du er en leder i en eller annen bedrift. Hva er verktøy du trenger? Hvordan skal du endre regnskapssystemet? Hvordan skal du rapportere, og hva bør du måle det mot, i stedet for å bare liksom ende opp med en eller annen sånn litt tilfeldig ESG-ranking, eller en eller annen sånn tilfeldig bærekraftsmål som du pyntet årsrapporten med. Litt av problemet her er kanskje at det er så mye enklere å måle penger enn veldig mye annet, og det finnes masse gode verktøy for å måle penger og masse modeller, ikke sant? Mens det å måle lykken eller måle naturmangfold eller måle livskvalitet blir vanskelig. Nei, det er bare fordi at vi ikke er så drevne på det. Det er ikke så veldig vanskelig, skjønner du. Men det som er greia er at i 500 år så har vi trent oss på å bokføre finansielle tall, og enda er ikke vi helt på plass fordi det er mye sminke og tullball i regnskapene hvis du virkelig går inn på dem på alt fra immaterielle verdier og intangible såkalt til goodwill. Og det å måle lykke er faktisk veldig rett frem i sammenligning. Så den positive psykologien har forsket på dette i 30 år, og hvordan du da bruker det, for eksempel med spørreskjemaer eller noen enkle apper, gir det veldig presise tall som faktisk stemmer overens med veldig objektive kriterier, sånn som blodtrykk og hvor mange ganger du smiler og hvordan vennene dine har det og familien dine og alt mulig annet, som gjør livskvalitetsmålinger veldig relevante. Så det kan man gjøre. Og når det gjelder natur, så handler det i grunn bare om å få på plass materialstrømsregnskap, altså hvor mange tonn av forskjellige ting er det vi bruker, og så må man se dem i sammenheng da med det finansielle regnskapet. Så en utvidelse av det finansielle regnskapet til naturstørrelser med i tonn og ikke kroner, og så en utvidelse av det finansielle regnskapet i retning av hvordan ansatte og lokalsamfunn og byer og sånt har det, også i forhold til ulikhet og tillit, som er også en veldig greie måte å ha ting å måle egentlig, hvis du først vet hvilke verktøy du skal bruke. Og det morsomme er, Silvia, at dette har skjedd en revolusjon nå de siste bare 15-20 årene, og særlig de siste 12 månedene. Så dette er superaktuelt, og det mest spennende prosjektet det heter Measuring Stakeholder Capitalism, og utviklet av de 5 store revisjonsselskapene sammen med World Economic Forum og de 100 ledende bærekraftsselskapene. Og da har de endelig kommet frem til én standard, så er det mulig for selskaper å rapportere konsekvent, slik at du kan sammenligne og bli kvitt all denne her
forvirringen som i dag råder rundt dette her som såkalt ESG eller bærekraftsmålrapportering. Du, vi må pakke dette her ut lite grann. Du nevnte nå stakeholder capitalism, og dette her står i kontrast til shareholder capitalism, hvor du eier aksjer, og det på en måte bare det finansielle som måles. Der var det Morgan Freeman, eller Rotiano, som sa at selskaper har vel egentlig bare ett mål, og det å optimalisere utbytte til sine aksjonærer. Det var nesten riktig. Det var Milton Friedman, ikke Morgan, men han sa det følgende sånn at «The business of business is business». Og med det mente han altså at aksjonærenes interesse skal alltid komme fremst. Så da er det viktigere at eierne får sitt enn at de ansatte får sitt, eller at lokalsamfunnet får sitt, eller at skal vi si, lokale myndigheter får sin andel av verdiskapningen. Så han mente at samfunnsansvaret for bedriftene det var å maksimere pengene skulle gå kun til aksjonærene, mens da i stakeholder capitalism så ser du at det en viss balanse, slik at bedriftene også og aksjonærene får det bedre, fordi de ansatte har det bedre og fordi lokalsamfunnet går bedre. Så da har du mye mer balansert avveining av hvordan verdiskapningen skal fordeles. At ikke bare maksimal verdiskapning som går til aksjonærene, men også en maksimal optimal fordeling av verdiskapningen. Og det inngår i den her Measuring Stakeholder Capitalism-initiativet. Det kalles for Earnings Generated and Distributed. Ja, men inntil relativt nylig, Per Espen, så var de fleste styrer og de fleste børser enige med Milton Friedman. Det var sånn at oljeselskaper skulle egentlig ikke snakke så veldig høyt om alt det de gjør på renewable, fordi da ble aksjonærene skremt, ikke sant? At de mistet fokus på det som... Og der har det skjedd noe, og er det det at verden har virkelig begynt å innse at vi sager av den grenen vi sitter på, hvis ikke vi tenker litt mer langsiktig, eller hva er din forklaring på den der overgangen fra pure shareholder capitalism til stakeholder capitalism, som er egentlig en ganske revolusjonær utvikling på veldig kort tid, kanskje et par år. Det er helt riktig, og det er superspennende. Som sagt, så har jeg jobbet med bærekraftsproblematikk i 25 år, helt siden jeg traff god gamle professor Arne Næss i Norge og diskuterte dyp økologi og økofilosofi, og tenkte at her må vi inn og se på økonomien litt sånn som han gjorde i sin samfunn, livsstil og økologi. Og lenge var det sånn som du sier at det var på en måte litt å være snill da, hvis du skulle liksom være bærekraftig, og du kunne alltid lage en sånn hyggelig bærekraftsrapport. Og du var for idealist. Det var PR, ikke sant? PR og ja. Sånne fine sånne glanset bilder av hender som holder en plant eller et eller annet annet, en isbjørn til drukne eller noe sånt fjas. og så skjedde det, jeg var faktisk i jungelen, jeg selv jeg var besøk hos noen urfolk i Ecuador, vinteren 2019 til 2020, så kom jeg hjem, for da hadde det begynt å bygges opp høsten 2019, men når jeg kom igjen da, januar, februar, liste gjennom avisene som hadde vært i Dagens Næringsliv og sånn, så hadde det helt bikket over. Da var det bare liksom hvor lønnsomme Tesla og Ørsted og Unilever og andre ledende bærekraftselskap var, og til og med disse her største oljefondene i Stavanger, akkurat nå så glapp navnet på dem. Ja, altså disse her ledende High Tech Vision, Norges største investeringsfond, særlig for olje, de fikk ikke lenger solgt oljeprospektene sine til investorene, og måtte da plutselig kansellere hele neste fondrunden sin og utarbeide et fornybarfond i stedet for. Og så var det historie på historie, hvordan Ernst & Young lager rapporter på at nå er det miljøinvestorene som driver investeringene. Og så ballet det på seg, enorme pengesummer gikk inn i såkalt ESG-fond og ESG-investeringer. Ingen visste helt hva det var, men de skulle i hvert fall dit. Så nå er det sånn at mange 10.000 milliarder dollar er investert i såkalt ESG-fond. Og som sagt, det er mye... Alle smarte meglere, de skjønte at nå måtte de skifte navnet på fondet sitt til å ha et eller annet med bærekraft eller ESG-en i seg. Litt sånn kritisk blikk så ser du at de endrer ikke på porteføljen av selskapet de investerte i, de bare endrer navnet. Men det var nok til at pengene strømmet inn, og det morsomme er at det fanget bordet. Fordi at når du først har gjort det og sagt det, så må du begynne å levere.
Og alle disse ulike standardene kan du skjule bak en stund, men nå har det kommet en ny standard som jeg nevnte, den her Measuring Stakeholder Capitalism med 21 nøkkeltall som skal inngå i all ESG-rapportering. Det kom på plass først i fjor, 2021. Men om et par år nå så vil alle måtte bruke det, fordi at det er det som revisorene bruker, og EU-taksonomien krever, og så videre, og så videre. Så nå vil du få en revolusjon på det feltet her, at dette blir reelt, og det har vært utrolig morsomt å sitte på sidelinjen og se hvordan folk har bare klikket inn på at dette er det som er den neste store bølgen. Jeg synes det er så utrolig interessant, fordi den der, det der bordet fanger, eller tipping point, hvis vi tenker litt Malcolm Gladwell, hvordan det... Vi ser det komme, vi tror ikke på det, og så tipper det over, og så er det alle sånn, ja, men selvfølgelig, ikke sant? Man kan ikke gjøre noe annet. Ja. Og nå er det nesten, sånn at det er umulig egentlig å selge noe som ikke er noenlunde bærekraftig. Altså, ingen vil assosiere seg lenger med det skittne. Ja, nesten da. Så lenge, men akkurat nå er oljeprisen veldig høy, og da er det forferdelig lønnsomt å maksimere oljeproduksjonen. Så, men du har helt rett at den litt mer langsiktige trenden, oljeprisene går jo opp og ned, og avhengig av hvor mye jeg har investert i overkapasitet eller underkapasitet for noen år tilbake. Men den underliggende og viktige trenden er jo også da at vi har kommet ganske langt i forhold til digitaliseringen, som muliggjør dematerialiserte forretningsmodeller, sånn som Airbnb og Spotify og alle de andre. Og så på toppen er det da særlig fornybar energi, som har gått da fra å være utrolig dyrt til å kunne utkonkurrere fossil energi, i tillegg til elbiler og batterier og skal vi si, en del av de også smarte nye nå, matsystemene som begynner å komme opp, som vil utkonkurrere de gamle forretningsmodellene og de gamle verdikjedene. Så til og med absolutt totalt mainstream folk, sånn som Larry Fink, som er sjef for verdens største investeringsfond, den her BlackRock. De har jo 10 ganger oljefondet som han administrerer. Og han sier nå at de neste 1000 unicorns, altså de oppstartsbedriftene som bikker $1 billion når de går på børs, og som er de som alle investorer har våte drømmer om å finne, 1000 neste vil handle om bærekraft og fornybar energi. Det er hans klare statement, og det er noe av litt jeg har sagt i 7-8 år nå, at på samme måte som internettbølger var det store på 1990- og 2000-tallet, så er det nå de reelt såkalt ressursproduktive, eller bærekraftige selskapene, som vil bli den neste store bølgen, og vil bygge opp de neste verdens største selskaper innen 2030-tallet. Så Apple og Amazon og Facebook og Google, alle de her, de er jo kjempestore nå, men de vil ikke være verdens største på 2030-tallet. Da vil det være de som lykkes med sirkulære, digitale og bærekraftige forretningsmodeller. Sirkulære, digitale og bærekraftige. Det som er veldig spennende her, da, det bærekraftige dreier seg faktisk ikke bare om det grønne. Det her ESG-en står for Environment, Society, Governance. Ja. Og noen av disse her fantastiske selskaper kan faktisk være et utdanningsselskap som får med seg hele verden inn i fremtiden. Eller, altså det er ting som fordeler helsen litt mer likt på tvers av samfunnet. Det trenger ikke bare være carbon capture eller batterier. Nei, det er riktig. Så den sosiale effekten, altså ta bare smartphones eller distribuert fornybar for fattige land. Altså, i boka mi så skriver jeg et eksempel på et selskap som heter Solar Sisters, og det er altså da damer i Afrika, sør for Sahara særlig, litt også i India, som går rundt, og så selger de da sol koblet opp mot en batteri som kan gi mobillagring og lys om kvelden og lys utenfor med sensor, slik at hvis det er noen røvere opp, så er det noen banditter, eller at jentene kan få med seg lykt som er ladet hjemme på skolen, eller hvis de må gå i mørket, slik at de ikke blir bortført. Så når du kobler disse tingene sammen til da en fornybar pakke som da inneholder både mobillader, lys, kanskje en vifte og en radio og en sender med en liten sånn GSM-boks, så kan de da betale ned hele ved at de slutter å betale på paraffin, de ellers ville ha brukt i paraffinlampene, samt da litt diesel som de har brukt på en dieselgenerator.
Og da har du fått en veldig sterk sosial effekt av å sette sammen mobilteknologi, data og sol i en desentral måte. Og i tillegg så tjener disse Solar Sisters penger, de blir entreprenører, og så sprer de det til andre, og så hjelper de andre i gang. Så dette er en fantastisk spennende eksempel på hvordan da digital og fornybart også har enormt store sosiale ringvirkninger. Og så er det denne G-en da. Jeg er veldig fascinert av en såkalt ETO-rapport som DNV lager, Energy Transition Outlook, og der er det veldig, veldig godt beregnet scenarier utifra teknologiforståelse og markedsforståelse på tvers av shipping og energi og olje og transport og alt mulig. Og det man oppsummerer det med veldig ofte, det at vi er teknologioptimister. De sier at nå finnes det teknologi til å løse veldig mye av disse problemene og bringe oss tilbake til kanskje noe som ligner Parisavtalen. Men vi er reguleringspessimister. Fordi reguleringen, dyrere carbonprising og så videre må til. Men så sier du at det skjer noe magisk i markedene som hjelper denne reguleringsbølgen på plass. Og så det virker som om det har blitt lett å gjøre rett av rene markedsmekanismer? Ja, det er litt både og. Heldigvis så går markedet i riktig retning, men sånn som jeg snakket om også, så er det fort gjort å, i markedene med en kortsiktig fokus da, og lure folk med ESG og sånt, og lure folk med å putte bærekraftsmål på ting, enn å faktisk levere på det. Det er lettere også der å talk the talk enn å walk the talk. Men det er noe med at transparensen, som også da, dette her, når du vet hvert for klare standarder, så vil den kunne gjøre at, som vi var inne på, at bordet fanger, og da vil du også kunne få bedre governance. Men det er nesten et kappløp da, mellom folk som gjerne vil ta noen snarveier, og gjerne være litt smartere enn de andre og stikke med gevinsten, og de som vil gjerne gjøre at alle standardene blir oppfølgbare. Og i fattige land så er det jo det her med korrupsjon da, som selvfølgelig ligger under som en evig trussel. Så G-en i governance går jo på om du setter opp sosiale strukturer som er i stand til å korrigere seg selv og luke ut disse her iboende feilene i den menneskelige hjernen, fordi vi har alle en skyggeside, vi har alle lyst til å ta innersvingen på andre. Ingen av oss som er bare edle, det lærte jeg fra Carl Gustav Jung, vi har alle en skyggeside. Og denne skyggesiden krever at vi har styre som faktisk kan stille kritiske spørsmål, at vi blir enige om hvilke scenarier vi skal analysere nøye, slik at vi får institusjonalisert den langsiktige tenkingen, ikke bare de neste kvartalene, men de neste 10 årene. Og så krever det at du fordeler ansvar og oppfølging, og at du er i stand til å rapportere på disse tingene på en troverdig måte, og at når du inviterer inn revisorer, så er også revisorene kompetente på å hente det ut. Og det vi da ser er at det å bygge opp hele den kapasiteten, den evnen til å luke ut feil og luke ut de som jukser, og kunne da ha mennesker som forstår hva de regner på, og som er i stand til å få fram gode tall, og er i stand til å involvere andre, både stakeholders og ansatte og fagforeninger, og få rett opp på en troverdig måte på styret, det er ingen enkel jobb. Og den G-en er kanskje sånn som du er inne på, nå er det det siste. Du er rett og slett inne på E-en i karbonutslipp, og hvor mye tømmer du hogger. Og sosialt kan du rapportere ganske greit på forskjellen i lønn, hvor mye kvinner og hvor mye diversitet du har og sånt. Det er ganske objektivt, men G-en er kanskje den siste og den mest krevende delen. Hvor dyktig er du på å bygge opp en organisasjon som lærer av feil, og som er villig til å til og med ta ansvar for feil, og se at dette er det som faktisk da bygger en troverdighet som er mest lønnsom på lang sikt. Jeg tenker her i positiv retning på Borregaard. Jeg digger dem, og der har jeg hørt noen sånne tall som at 30% av profitten av bunnlinjen kommer av ting som de har begynt å gjøre først i de siste 5 år, altså radikalt nye produkter. Mm. Og det å finne en måte å måle innovasjon på, og virkelig tvinge innovasjon gjennom systemet, kunne vært en veldig sånn fin måte for andre bedrifter også. Og så ta innovasjon på alvor, fordi det er alltid lettere å tjene penger på det du alltid har tjent penger på, som er identiteten din, men det å begynne å gjøre ting som er nye, det er grunnleggende ny og vanskelig risiko, ikke sant? Og for meg har det veldig mye med egentlig den langsiktige bærekraften av businessen å gjøre også.
Ja, det det. Fordi vi må på en måte lage et nytt operativsystem for økonomien. Vi kommer fra en 100-årig tradisjon der vi på 1900-tallet mente at jorden var uendelig stor og menneskenes økonomi var veldig liten. Så det å bruke da masse råvarer, om det var trær sånn som Borregaard, eller fisk, eller olje, eller kull, det var bare å forsyne seg, for jorda var svært, og store skoger, store hav og store dyreflokker. Men plutselig, på 1970 og utover, så hadde det bikket. Vi begynte å bli mange milliarder mennesker, og nå er det omvendt. Nå har vi 7 milliarder mennesker, og kloden har blitt veldig liten. Og da må vi gjøre som Borregaard. Da må vi se hvordan kan vi kan omprogrammere logikken vår fra å bare ta masse ressurser for å maksimere avkastningen, til å se hvordan vi kan få mer verdiskapning med mindre ressurser. Hvordan kan du få sånn bioraffineringskjede hvor du utnytter absolutt alt fra bark til avskjær av tømmerstokken, og øke verdien på hver enkelt del av det råmaterialet, og kanskje til og med kan ta tilbake av tre som har blitt brukt og skape mer verdi av det, om det er finerplater eller om det er andre måter å gjøre det på. Så det å maksimere verdiskapningen per ressursenhet, det er den nye logikken vi må programmere inn i operativsystemet vårt og økonomien, fordi det som den gamle økonomien gjorde, det var å maksimere verdiskapningen per arbeidstime. Det kan man kalle arbeidsproduktivitet, og da bare kaster du ressurser og maskiner og kapital inn fordi du skulle erstatte folk med maskiner. Men nå så ser vi at hvis du bare maksimerer arbeidsproduktiviteten, så overforbruker du ressurser, mens nå må vi ha en annen logikk, og det er ressursproduktivitet, som er altså da verdiskapninga dividert på hvor mange tømmerstokker, eller hvor mange kilowattimer, eller hvor mange CO2-kilo utslipp er det du skaper. Så maksimere ressursproduktiviteten, da ser du kanskje at det kan lønne seg å bruke litt flere folk for å sortere bedre og få maksimalt ut av hver enkelt ressursenhet, og ta det tilbake igjen og kanskje tilby tjenester til sluttbrukerne, hvor du får tilbake en ressursen, i stedet for bare å maksimere salget i tonn. Så det er den nye logikken. Og det, jeg så relativt nylig en veldig fin dokumentar, jeg tror det var på Netflix, om DuPont, materialprodusenten, og deres lange reise til å innrømme effekten av teflon og hvor utrolig vanskelig det var å få det gjennom når det er så enorm fortjeneste du får på et produkt som på veldig mange måter er et fantastisk produkt, men som likevel har noen konsekvenser for helse. Og dette her med å på en måte akseptere at det er noen kortsiktige kostnader ved å gjøre det som er bærekraftsnødvendig. Det er klart, her sitter det ekstremt langt inne. Ja, du var inne på det med innovasjon i sted. Altså, teflon er et fantastisk produkt, men man vet ikke hvilke fantastiske produkter man enda ikke har tatt i bruk og kan utvikle. Så når da teflon viser seg å ha store skjulte kostnader i forhold til helse og særlig natur, vi kan kalle det et sånt økologisk fotavtrykk, fordi at når du bruker giftige stoffer som du bruker i teflon, så får du et veldig stort økologisk fotavtrykk. Og det å investere da i å finne løsninger som er bedre både for kundene dine, for de ansatte som jobber med kjemikaliene, og for naturen som tar imot dem, slik at du da kan ta en ledende posisjon i de løsningene som er, som sagt, bedre både for de tre stakeholderne, men også for lønnsomheten, det er den grønn vekststrategien som selskaper som DuPont og Borregaard og andre nå må legge inn på, og heldigvis er i gang med å legge inn på. Det viktigste faktoren har vært at den kostnaden har vært usynlig. Altså den økologiske og menneskelige kostnaden av teflon, den dukker ikke opp da i det gamle regnskapet. Men når den begynner å dukke opp i bøkene, for eksempel i form av erstatningsansvar, eller i form av reguleringer, eller i form av tapt omdømme, at du blir ansett for å være en del av den gamle økonomien og ingen vil jobbe hos deg mer, så får du også talenttap og rekrutteringstap, og du får omdømmetap, er det nevnt det, og ansatte produktiviteten og motivasjonen går ned. Og hvem gidder stå på døgnet rundt for en bedrift som er kjent som en giftspreder? Sant? Så produktivitet, investor, omdømme og ansatte vil da miste, skal vi si, innsatsvilje. Da vil også lønnsomheten gå ned. Så det er bra for aksjonærene også at de tar den risikoen det er å investere i de løsningene som er gode for naturen og ansatte og investorene. Du, jeg skal prøve å oppsummere. Jeg vil bare legge til at akkurat det siste du sa nå,
med at aksjonærene ser etter hvert at det er veldig stor fare eller risiko ved å investere i selskaper som har bærekraftsrisiko ved seg, er en veldig spennende utvikling i det siste. Og vi i Learn, vi lager en del sånne kunnskapspartnerskapsprogrammer da, hvor vi ser at der hvor bedriftene hadde forferdelig lyst å finne ut av hvordan er de datasmarte og hvordan skaper dataverdi og kunstig intelligens i fjor, i år så har bedrifter veldig, veldig lyst å finne ut av hva betyr bærekraft i praksis for oss. Mm. Og dette her vil de gjerne fortelle, både for å informere og samle sine egne ansatte, men gjennomgående argument er at dette er nødvendig for talentattraksjon. Ja. Uten dette får du ikke de beste hodene til å jobbe for deg. Ja, nei, i gamle dager skulle man liksom være bærekraftig og samfunnsansvarlig, det var veldig snill. Nå ser vi at, som du er inne på, hvis du ikke gjør det, så løper du høy risiko for omdømmetap, for omsetningstap, for produktivitetstap, for kanskje også erstatningsansvar. Det var en ting til jeg tenkte på. Men i alle fall, alle de faktorene der, og senest i dag, foreleste jeg sånn klimarisiko og omdømmerisiko for en gruppe revisorer på BI. Og det er ikke bare en sånn nice to have gjenger, fordi sånn som Bloomberg og Carney, som er tidligere leder for sentralbanken i England, inklusive Larry Fink, som også nevnte oss, han der for BlackRock, de krever nå at i henhold til såkalt TCFD, som heter Task Force for Climate-Related Financial Disclosure, at du må ha en struktur på plass hvor du rapporterer på alle de tingene der. Og du må ha et ansvar for det, plassert i ledergruppa, og styre må gjøre redd for hvordan de jobber med å unngå den type klima- og miljørisiko fremover. Så igjen, dette er en del av den store skiftet som har skjedd bare de siste årene, at det kommer inn den type systemer og krav og forventninger fra investorene. Ja, ok. Hvis jeg prøver å oppsummere. Det har skjedd en veldig spennende overgang fra shareholder-kapitalisme, hvor det er aksjonærenes utbytte som var hoveddrivkraften, til stakeholder-kapitalisme, hvor man tenker mer flerdimensjonalt på disse stakeholderne, som inkluderer da kunder, investorer, ansatte og kanskje lokalmiljøet og flere andre aktører. Har jeg glemt noen viktige stakeholders nå? Nei, det var veldig, veldig bra sagt. Noen kaller av det for people, planet og profit. Og andre kaller det for ESG, men det er en god oppsummering du hadde. Mm. People, planet, profit. Og da bringer det oss da til at man tenker på bærekraft på en mye mer strukturert og målbar måte. ESG kan være Environment, Society, Governance, eller det finnes modeller. Vi kommer til et par av dine modeller også senere. Ja. Men poenget her er at man skal etter hvert gjøre det transparent, man skal gjøre det målbart, og man skal gjøre det forpliktende. Når man snakker om bærekraft, så må man også gjøre bærekraft. Ja, og i og med at du jobber mye med innovasjon, Silvia, så vil jeg også nevne at nøkkelen er jo da at du slutter bare å gjøre inkrementelle innovasjoner, altså at du kanskje gjør teflon pittelitt mindre skadelig, eller at du går ut og ser på ventilene dine og optimaliserer dem, eller at du etterisolerer et tak, til å se på hel systeminnovasjon, hvordan du kan innovere hele systemet, der du får da en helt redesign av hvordan du både sourcer, produserer og leverer verdi på en sånn måte at du kan få en konkurransefordel med å gjøre det sirkulært og få materialen tilbake med å samarbeide tettere i verdikjeden og digitalisere hele prosessen og få tydelig transparens ved hjelp av sensorer og digitale, alt fra blockchain til aktive sensorer. Så her ligger det en enorm mulighet nå på, skal vi si, gjenoppfinne kapitalismen i tråd med de prinsippene du nevnte. Og det er det reset som kommer til å skape verdens største selskaper basert på en ny form på innovasjon, systeminnovasjon for bærekraft, de neste 10 årene. Systeminnovasjon er utrolig spennende begrep her også, fordi det går, som du sier, fra på en måte, fragmenterte, inkrementelle forbedringer til å revolusjonere det systemet som du er vant til og som du kan tjene penger med. Ja. Men det er det som er i ferd med å skje nå, egentlig i alle industrier. Ja, særlig av mat, bygg og mobilitet, og en del forbrukergoder. Mm. Mm.
Per Espen, tusen takk for en veldig spennende samtale så langt. Vi kom ikke engang innom meditasjon, og det husker jeg du skylder meg fra forrige gang. La oss se hvor langt vi kommer i neste, som kommer til å være om noen av dine favoritteksempler innenfor bærekraft i praksis. Det blir bra.